Det er veldig mye bra, altså. Ja, du, verden for en butikk. Dette er Sveriges lengste manuelle kjøttdisk med et fullsortiment hele året. Nydelig. Ja, det er nydelig, skjønner du, Tore, og butikken den bugner over av fantastisk grillmat. Grillkobra, hvitløksnitzel, flintstek, grillspyd, entrecôte, hengemørne, tebonsteik og pølser, you name it. Her finner du alt. Det er bare én bakdel. Det blir nesten for mye av det gode. Dette må jeg ha. God sommer. Peda supermarked. Om våre kunder er nøyde, så er vi nøyde. Velkommen til Peda supermarked.